Hallo, velkommen til Fiskemannen. Det er første video på den kanalen her. Dette er det ene største akvarium jeg har. Og så er det det mindre her, som er på 54 liter. Der har jeg sånne corydoras, neontetraer og skjørtetetraer. Og så plantene jeg har. Der kan du se navnene på dem. For jeg har tatt opp navnene på plantene. Der. Cryptocoryne. Bacopa. Så ser du navnene på de bittesmå mannene. Corydora sabrosus. Som du ser så har jeg sånne eikeblader som jeg har finnet ute. Jeg har vasket og gjort det rent ordentlig og grundig. Så ser jeg her en rot og gymse der. Det er kanskje litt mye fisk i det lille akvariet her. Jeg har tenkt å fjerne noe, kanskje. Det får vi se på. Ja. Så en snegle der. Så varmekolbe. Varmekolbe. Fra, tror det er EM, men så er det en EM-pumpe der. Så ser jeg bakgrunn. Ja. Og så er det fiskemat. Det er den fiskematen jeg pleier å bruke til de. Og de. Jeg bruker ikke så mye den røde batter. Og så bruker jeg egentlig den maten her. Den bruker jeg egentlig til gullfiskene noen ganger. Så ser du, jeg har en liten botte oppi her. Jeg vet at det liker å være flere, men jeg har dessverre bare én. Så ja. Det er i hvert fall den fiskematen jeg pleier å bruke til de. Og så ser du, jeg har to plastikplanter her. Jeg har en ekte plante, men gullfiskene bare spiser den opp. Og så har jeg en mallehule. Jeg har egentlig to maler. Der ser du den ene i hvert fall. Jeg tror det er Golden Nugget. Jeg vet ikke, men ja. Så er det en slørhale. Han ser ut som han trives. Så er det en svær, fin gullfisk. Det er en gullfisk der også, men den er litt sånn slørhaleaktig gullfisk. Som dere kanskje ser der. Ja, og så har jeg en sånn der, jeg vet ikke helt hva jeg skal kalle det, men ja. Så ser dere, de har gravd litt grann. Det var gus opp til helt her. Men så ser dere at det er gravd litt da. Jeg hadde ikke så mye grus til å fylle bak der, men fylle. Jeg tror jeg skal gjøre det etter hvert. Nå får vi se på. Så her er det lite hule, en liten hule. Dere hører kanskje at jeg sier litt feil noen ganger, men ja. Det er ikke noe at jeg har dysleksi eller noe. Det har jeg ikke. Det er bare at, ja. Så er det juvelakvarium, det her da. Det er på 65 liter, tror jeg. Tror kanskje det er 70 liter, jeg vet ikke. Nei, og så ser jeg har noen akvarium ting inne der. Ja, og så har jeg et lite akvarium her borte som jeg hadde yngel i før. Jeg hadde yngel her før. Men så klarte ingen å overleve dessverre. Der ser du det lille akvarium jeg hadde ynglen i. Jeg hadde dessverre ikke noe pumpe. Jeg vet at de trenger pumpe og litt varme, men hydrobiblioteken sa at de ikke trengte varme. Eller pumpe, men de gjorde visst det, så det var derfor de døde, dessverre. Ellers så kunne jeg visst de nå. Ja. Ja. Gjerne del videoen. Like og kommenter. Og hvis du ikke har subscribet fra før, så må du subscribe nå også. Ha det!